Komedie. Nå har det seg sånn at jeg skal til Bergen. Grunnen til at jeg skal til Bergen fordi jeg skal på konsolkonferansen 2015. Og jeg tenkte at det kan vi jo vlogge. Jeg ser veldig mye på Casey Neistat. Og jeg litt fascinert av vlogging, så jeg tenkte jeg skulle prøve det i en sånn 3 dagers tid. Så jeg kommer til å vlogge oppholdet mitt i Bergen på konsolkonferansen. Jeg har blitt bedt dit, som kanskje jeg gjennomfører. Så dette mitt første oppdrag som YouTuber, som jeg synes litt spennende. Så tusen takk, Linn, for at jeg får lov til det. Ja. Alright, da er jeg kommet frem i Oslo på Gardermoen. Og nå skal jeg egentlig bare gå og hente billetten min. Forhåpentligvis funker referansenummeret. Og så er det egentlig bare å gå på toget. Nei, fly skal jeg ta. Fly var det. Gardermoen, så er det fly som går. Bra. Hey. Det går vel om... Oi. Jeg må ta på meg setbel. Vi går om... Jeg planlagt klokka om et kvarter. Så skal jeg være i Bergen til ca. 11.35, tror jeg. Der henter Joremi meg. Så... Åh, faen. Menn er ikke tillatt på fly. Åh, nei. Hei, Joey! Er du tilbake i Bergen nå? Åh, fy faen, jeg bare kjenner at jeg kjenner... At du blir krepert? Sjuk! Jeg kjenner at jeg blir fysisk sjuk. Jeg blir kvalm. Men en gang jeg lander i Bergen, når jeg så trynet ditt, så holdt jeg på kast. Kjersti. Her er den. Greit, så da går jeg til døren og banker på. Ja. Lever blant, så sier han finne. Jeg føler meg så klar. Det er koselig. Ja, det er koselig. Jeg tar imot deg. Kjempe. Takk skal du ha. Greit, ta deg. I was made for this, baby. Ok. Da har vi kommet frem til Joremi i Bergen. Vi har levert blomster. Vi lager noe mat. Vi lager pizza. Baguette. Dagen så langt har vært fantastisk. Etter dette her skal vi på spillbar. Joremi skal vise frem Vikings on trampolines. Det er vel egentlig det, tror jeg. Jeg tror det. Tendi! Hei! Hei! Hei du! Hei du! Trekk ut med flokker. Ok, da skal vi til noe som heter spillbar. Og stille ut et spill. Jeg tenkte. Min gode venn. Hva heter han? Joremi Madsen, hei. Mattis, det er du, hei. Takk. Du klarer musikken. Hva er... Jeg vet hva, jeg har aldri hørt om Vikings som trampolines. Hva er egentlig det for noe? Altså, det er spill hvor man vikinger. Ok. Og da hopper man på trampoliner. Ok. Yes, da har vi kommet frem til den gamle sardinfabrikken. Fikk jeg akkurat beskjed om. Jeg går og parker bilen, så kommer jeg tilbake igjen. Ja, det er bare å begynne å sette opp for deg. Kom. Ja. Boom. Ok. Hei. Da har vi vært på spillbar.
Det har vi vært på spillbar, ja. Så jævlig. Ja. Og det gikk bra? Ja. Ja, det gikk bra. Vis frem spillet. Fikk god respons. Har du noen gang fått dårlig respons? Sånn egentlig. Nei. Nei. Det kommer ikke til å skje det, tror jeg. Nei. Da er det middag hos Linn. Ja. Da stikker vi opp dit nå, og så prater vi. Ok, let's go. Og hei der. Da vi ved Linn sitt hus. Ja. Og venter på åpning. Og middag. Er det der? Nei. Nei, det er chili. Er det fint ut der? Det er der. Klostret. Nå ble jeg usikker. Nei da. There's Emmy! Emmy! I see a familiar face. Oh boy, are you recording? I am. Do you want me to shut it off? I just want to make a toast to Lynn. Mm. Yes! Yay. Here, here. Yeah. Even though I'm not in the game industry anymore. You say. I want to thank you for that. Yes. I want to thank you for inviting me. Cheers to Lynn, and cheers to Gonzalo, and cheers to Snow Cannon. Hva er det vi har? 205? 205, det er til høyre. Bitch ass. Dette blir intimt og koselig. Jeg legger... Åh, hva? Veldig intimt og koselig. Ja, men det får gå greit. Den ene er jævlig god. Hei. Burgentide. Burgentide. Da har vi kommet oss på hotellrommet. Vi har akkurat vært på middag hos Linn. På en skala fra 1 til 10. Hvor bra var middagen? 10. You get the news straight here, mother, ladies and gentlemen. Det var veldig bra. Veldig bra folk. Vi har møtt teamet til Linn, som er Snow Cannon Games. Dritbra gjeng, fantastisk, sykt kompetente folk, absolutt alle sammen. Og fått prate litt ordentlig med folk, som har vært veldig fint. Møtt gamle kjente, møtt litt nye. Ja, det har vært egentlig en ganske bra kveld, kort og godt. Nå skal vi legge oss. Jeg og Joey har fått et hotellrom, som var veldig snilt av Linn, fordi da slapp Joey å kjøre tilbake til Askøy, som tar en 40 minutters tid. Så det slapp vi, så det er veldig bra. Alt i alt så gir jeg den dagen her 8,5 pianøtter av 10 pianøtter. Er det liksom 8,5? Er det du... Jeg vet ikke hva det er. En kjempebra dag. God natt. Natta.